For at kaste det kaltes en forhåndskast, og derfor best å bruke tyven plassert den pekefinger og langfinger sammen med disken på kanten, og den tommelfinger på disken. Når du kaster en forhåndskast, bedre å kaste oppad og til venstre. For at den kaster til venstre, jo mer den på til høyre. For at kaste det kaltes en forhåndskast, plasser du den tommelfinger på disken og den andre tommelfinger under disken. Når du kaster det forhåndskast, best å kaste det oppad og til høyre. For at den kaster til høyre, jo mer den på til venstre. Når du kaster en pute, det best å legge den tommelfinger ovenpå og den andre tommelfinger under og holde den løst. Når du putter, kaster du alltid frem, men så skal du ofte kaste til høyre og både til venstre og oppad og under og luftet. Dette også ofte godt å prøve forhåndkastet imellom ryggeret og bakhåndkastet i drivdiskene, men diskkast prøver ikke